Overgangen fra videregående skole til universitet kan være stor for mange. Her har vi noen tips hvis du har behov for tilrettelegging. Informasjon om din funksjonsnedsettelse følger deg ikke fra videregående skole til universitetet. Hvert år bistår vi studenter som har fysiske og skjulte funksjonsnedsettelser. Hvis du har behov for personlig assistanse, er det viktig at du tar kontakt med NAV eller kommunen vedrørende din funksjonsnedsettelse. NAV og kommune bør være kontaktet før du begynner på universitetet, slik at din studiehverdag blir så god som mulig. Personer med mindre behov for bistand rundt sin funksjonsnedsettelse kan ta direkte kontakt med universitetet. Vi kan blant annet tilrettelegge ved eksamener, men du må selv søke om dette. Vi kan legge til rette på forskjellige nivåer. Nivå 1. Universell utforming skal dekke behovene til flest mulig. Nivå 2. Tilrettelegging for grupper med samfallende behov for tilrettelegging. Nivå 3. Individuell tilrettelegging og individuelle hjelpemidler. Nivå 4. Personlig assistanse der individuell tilrettelegging og individuelle hjelpemidler ikke strekker til. Som det står i universitet- og høyskoleloven, skal institusjonen, så langt det er mulig og rimelig, legge studiesituasjonen til rette for studenter med særskilte behov. Tilretteleggingen må ikke føre til en reduksjon av de faglige krav som stilles ved det enkelte studium. Loven sier ikke noe om hva du som student har krav på. Du kan være trygg på at vi på UiA gjør det beste vi kan for å legge studiesituasjonen til rette så langt det både er rimelig og mulig. Ta kontakt med oss på tilretteleggingskontoret.